Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til Pilt og Splinten og spiller, og velkommen til Feed Me Billy, nok et Puppet Combo-spill. Så ja, vi får ta telefonen. Rejoice, child. Rejoice in the knowledge of your conviction. You have completed our series. You are now of the enlightened children, learned in the ways of your father's vision. As you know, your goals are divine, and your methods are pure. You have received an additional parcel with the final volume of our series. I would ask you now to open it and observe its contents. You now have your goal. Join us as we create our perfect world. Begin creating your father's vision. Ja, som du sikkert så da, vi har noe i huset vårt. Så vi skal gå inn og kikke litt på. Feed me, Billy. Jeg lurer på hva mat det der hullet der vil ha. Ja, vi finner bare ut av det. Sheesh. Så, ja, vi er åpenbart litt sånn som mange andre Puppet Combo-spill. Vi er åpenbart ikke helt klok i hodet. Så, som bevitnet der. Ah, totally nude aerobics. Yes. Never leave this way. Her er vel den pakken som han snakket om. Sånn. Revolver, ja. Den vi har. Også maske. Og nå blir alt fælt når vi tar på oss masken. Vel, for å si det sånn. Hvis dette her ikke virker så nytt for meg, så er det fordi at det er ikke helt nytt for meg. Jeg var inne og prøvde dette her i går. Men opplevde en glitch som jeg ikke håper å oppleve igjen, som gjorde at jeg måtte avslutte. Så jeg har en cirka idé hva som skjer her, for å si det sånn. A package came in the mail. Har vi pick-upen vår. Så vi får komme oss ut og så skaffe litt mat til hullet. Dette her er skikkelig ja, det er nesten sånn at du føler det litt skitten etter å ha spilt dette her. Dette her er vel det nærmeste du kommer en serial killer simulator. På sett og vis. Vi må komme oss tilbake til den personen der, for den personen der er sikkert mat for hullet vårt. Og vi har jo en revolver. Så hvis vi nå sniker oss innpå her. I can't find the street. Ja, så da tar vi jo med oss. Som dere kan se, dette er et skikkelig feilt spill. Altså, det er liksom... Jeg vet ikke helt hva jeg skal si. Altså, det er så fucked up på så mange måter dette her. Men fascinerende ändå at i det hele tatt finnes et sånt spill som dette her er ganske fascinerende. Så jeg var jo nødt til å spille det, helt klart. Hvordan kommer vi oss tilbake inn til pick-upen vår nå, da? Så dette her er definitivt ikke work safe. Eller safe for små barn å se på. Load truck. Ja, du ligger vel bra oppi der, tenker jeg. Selv om du er litt glitchy.
Så vi får komma oss tillbaka igen. Så detta här, så då kan se nu, detta är inte nytt för mig. Jag har gjort detta här allerede en gång. Men jag har inte sett slutet på spelet. Så det är därför jag tänkte jag skulle pröva mig igen på detta här. Och då kunde jag lika grejt bara ta det på upptak så dere kan få se vad det går i. Och yummy! Two more days. Ja, så var vi våken nok en gang. Ser, nå er det bare et skap her. Det ser ut som det henger liken i der, men jeg tror det er bare noe klær som henger der. Og nok en gang, totally nude aerobics. Aerobics skulle jeg bare til å si. Note slipped under the door. I know what you do at night. I know it's you. Så noen vet om hva vi holder på med. Så sånn er det. Vi får vel bare komme oss ut nok en gang. Det der holdet vil vel ha mer mat, går jeg ut ifra. Og ja, vi kan enda ikke gå ut den døren der. Så vi får komme oss ut på veien igjen. Se, her må vi ha en lykt så vi ser hva vi holder på med. Og her er det også noen campere. Eller også noen campere, skulle jeg si. Her er det noen campere vi må ta oss av. Jeg hadde litt sånn kav med å finne de første gangen. Det var litt sånn jeg måtte løpe rundt hele det der krottet her. Se, dette her var feil vei. Der har vi endelig funnet de. Nå vet jeg ikke om de kan se den lommelykten, så jeg slår den bare av for øyeblikket. Og så sniker vi oss innpå her. Som en tyv i natten. I'm tired, nice vacation! Everybody dies! Og vi plukker med oss alle disse her, vi. Forsvant den siste mannen. Jeg tror muligens det. Vi tar bare de der likene med oss i lommen. Men nå må vi finne siste mannen her. Som kom seg vekk. Og er med lykten. Vi kan i hvert fall dumpe de der. I need food for... Ja, ok. Wow, det er så fucked up. Vi mangler en. Vi skal ha tre. Der er du! Du har ikke noe hode lenger heller. Jesus Christ. Som jeg sa for litt siden, det, altså du føler deg skitten etter å ha spilt dette spillet her, fordi at det er så... Det er liksom så... Så feil det vi holder på med her. Stakkars campere! De fortjente ikke dette her.
Bare fordi at jeg har en sånn hull i skapet som jeg må fylle opp med mat, liksom. Det er jo ikke de skyld at jeg har det. Mamma, sånn er det å være kynisk og ikke bry seg om andre. Vi kan bare være glad for at jeg gjør dette i et spill og ikke in real life. Kan vi bare si. Ok, da har vi alle sammen. Nå skal vi komme oss inn her. Oh! Hallo! Så dere han. Yummy! Alle sammen oppi der med dere. Åh, jeg glemte den der. One more day. Selv han har mareritt. Need to eat more. Var det det han sa? Hallo, Mr. Aerobic. Mr. Aerobic, jenta. Ok. You won't get away with it, stupid whore. Who do you think you are? Ok. Da skal vi... Ja, det er jo samme... Ups! Da har vi kommet til... det punktet hvor jeg måtte avslutte sist gang. Så jeg håper bare vi ikke får den samme glitchen. Det var en forferdelig lydglitch vi fikk. Så vi får nå bare se hva som skjer. Sånn, på med lykten. Og hva vei var det vi skulle gå her nå? Ja, det var månen det der. Fascinerende måne. Men anyway, vi skulle denne veien her. Og det er litt sånn glitching i lysene, som du kan se. Nå vet jeg ikke helt hvor man skal gå her. Mange campere. Det går ikke an å gå inn i noen av de forløpig. Hva med den døren der? Åja. Hva meg. Ja, nå har jeg fått den samme lydbøggen som jeg fikk sist gang. Du hører den der forferdelige lyden der. Det var det samme som jeg fikk sist gang. Jeg aner ikke hva det er for noe. Forhåpentligvis går det kanskje vekk etter hvert. Hva er det der for en lyd? La nå gå inn her. Dette ser litt sånn, kanskje lovende ut. Nei. Er det den der? Nei. Er det bare fordi at vi har tatt de to som var her, er det derfor den lyden kommer? Begynner litt å lure litt på det. Det ser ikke ut som det går an å gå inn i noen av de andre bygningene her. Prøver denne, og så... Ja, vi prøver å gå tilbake igjen til bilen. Og ser om...
den lyden forsvinner. Var det det? Kan vi gå inn igjen i bilen? Drive. Åh, der forsvant han heldigvis. Ok, sånn. Ok, det er litt grann bugget dette her. Som du kan se. Det er ikke helt... helt optimalisert, kan du bare si. Ja, nude aerobics, vi ser ikke på det, for da... blir denne videoen bare age-restricted. Noen sikkert blir anyway. Hallo, Mr. Hull. Yummy! Ok! Ja, så det var Feed Me Billy. Et helt fucked up spill, for å si det sånn. Jeg må jo si, jeg liker jo denne type spill, og det er utrolig grindhouse dette her, og veldig sånn B-film-aktig. Og jeg elsker B-filmer, spesielt altså horror-B-filmer. Så, men anyway, så det var nok et Puppet Combo-spill i en lang liste av Puppet Combo-spill som jeg nå har. Så det kan være vi ser flere av disse her små spillene dukke opp nå etter hvert. Så, men uansett, inntil neste gang så får dere ha det så bra. Ikke gjør sånn som Billy her gjorde. Og så ses vi snart igjen. Adios!